I denne videoen skal jeg forsøke å vise hvordan vi kan gjøre prosentregning ut fra ett felles utgangspunkt. Så Utgangspunktet Det er at hvis jeg har prosent som er av 100, prosent betyr av 100, så er det det samme som hvor stor del noe er av hele. 100 er hele. Delen er ofte gitt som da prosent. F.eks. så er 50 hundredeler det samme som 100 hundredeler. Så 100 av 200 er det samme som 50 av 100. Så det er 50 Med dette som utgangspunkt skal vi kunne, ved hjelp av litt regler for ligninger bl.a. kunne finne ut Når vi skal finne prosenttallet, kan vi lage en formel for det. Og så skal vi kunne finne eh, delen. Hvis oppgaven er å finne ut delen. Og så skal vi kunne finne hele. Med utgangspunkt i denne eh, formelen, eller dette oppsettet. Så vi kan starte med å finne eh, prosenttallet. Så hvis jeg ikke vet hvor mange prosent noe er, så er den ukjent. La oss kalle den X. Og så vet vi at vi har delen, og vi har tallet som er hele. Så vil jeg gjøre om denne formelen. Slik at jeg har et regnestykke som fører til at X står alene. Her nå så vil jeg ha bort 100. Så jeg vil ha X alene. Og for å gjøre det setter jeg opp en sånn skillestrek her. Så multipliserer jeg med nevneren der som X-en står. Det gjør at jeg Multipliserer med 100, og tar 100 multiplisert med 100. Og da har jeg 100 multiplisert, 100 som en faktor, over brøkstrekken. Og jeg har 100 under, så jeg kan stryke 100 mot 100. Og da sitter jeg igjen med x er lik del Delt på hele ganger 100. Så X er da prosent, altså blir formelen prosent. Når jeg skal finne det, så tar jeg del, delt på hele Multipliserer med 100. Så Hvis jeg skal finne ut prosent av noe, så tar jeg delen, deler på hele, ganger med 100. Eller jeg tar delen, ganger med 100, delt på hele. Hvis jeg vil finne delen, så har jeg samme oppsett. Jeg har prosent Da er det delt på 100. Det skal være det samme som den ukjente X. Da skal jeg finne ut delen, så da blir den ukjent, delen her. Men jeg vet Hele. Da vil jeg ha X alene. Om X står alene på høyre eller venstre side, spiller det ikke så stor rolle. Det jeg vil, er å få hele, tallet som er det hele, bort fra der hvor den X-en er. For X vil jeg ha alene. Da multipliserer jeg med det tallet som står for hele. Når jeg multipliserer hele med begge sider, så får jeg altså hele multiplisert med tallet for prosent delt på 100 skal være X. Altså... Hvis jeg vil finne delen, så er det det samme som å ta prosent, tallet som jeg har i prosent, dividert med 100, og multiplisere det med hele tallet. Da har jeg en formel, et oppsett som jeg kan bruke for å finne ut delen. Hvis jeg derimot vil finne ut hele, så har jeg samme utgangspunkt. Prosent dividert med 100, eller prosent som er av 100, er det samme som del dividert på hele. Men nå er den hele, den ukjente der, den jeg vil finne ut av. Her blir det litt mer eh, komplisert, kanskje. Jeg vil få X alene. Men for å få X alene, så må jeg eh, Jeg kan ikke fjerne det som står som teller, slik det står nå. Så det jeg heller gjør, er at jeg multipliserer med eh, den ukjente på begge sider av likhetstegnet. Jeg gjør likt. Så jeg gjør likt ved å multiplisere med X. Jeg multipliserer med X på begge sider. X slik. Og da får jeg X multiplisert, altså hele, multiplisert med Så setter jeg det i parentes for å vise at dette hører sammen. Prosent. Dividert med 100. Det kommer til å bli X går ut mot X Er delen. Og det oppsettet, det er jo egentlig også det jeg har eh, tidligere her. Men nå har jeg jo ikke hele. Så for å få X alene, altså hele alene her, så vil jeg altså Dividere bort Så jeg deler bort prosent delt på 100. Hele det eh, parentesuttrykket her. Prosent delt på 100. Hele dette uttrykket vil jeg dele bort. Da får jeg X alene. Hvis jeg deler bort hvis jeg, så jeg deler bort prosent delt på hele her. Så får jeg gange prosent og dele på. Eller gange del på 100. Dele på prosent, dele 100. Så på, eh, på venstre side. Så de stryker hverandre ut. Mens jeg må da altså dividere, eller dele, prosent delt på 100 her. Da får jeg at x er lik delen, dividert med, prosent, delt på 100. Og hvis du er kjent ganske trygg på brøkregning nå Nå har ikke jeg ikke mer plass under her, så jeg fortsetter på høyre side. Så jeg er ganske kjent med brøkregning her. Så kan vi altså skrive om del delt på en brøk til del multiplisert med motsatt brøk. Så det vil si del multiplisert med 100 delt på prosent. Da har jeg altså gjort om fra divisjon til multiplikasjon ved å bytte plass på tellere og nevner i den bakerste brøken. Og dette gir meg altså formelen. Og formelen Hele er lik delen ganger 100 delt på prosenttallet. Da har vi tre formler med utgangspunkt i at vi vet at prosent, altså av 100, er det samme som del av hele.